Ok, den første koronauka, da vi var borte fra skolen, så skulle 7. klassen gjøre oppgaver fra Salaby. Hvis du søker til Salaby, så finner du Salaby der, og så går du dit. På Salaby så må du logge inn for å kunne bruke ting. Så du trykker logg inn der. Så kan du trykke logg inn med fade. Da vil den logge inn direkte hvis du er inne på Microsoft Teams. Så hvis du går på Salaby skole 1. til 7. trinn, så går du på kanal S 5. til 7. trinn her. Og så velger vi naturfag som står her. Og deretter kropp og helse. Så der inne så finner du en del som heter pinlige pubertetshistorier. Og koblinga direkte til den klassen ser du her oppe, den skal også legge inn i Teams. Så hvis jeg klikker her da, så ser du at det er flere ting som er med her. Det er snakk sammen. Les pinlige pubertetshistorier. Og her leses ting direkte. Så er det en del begreper som har med puberteten å gjøre her. Påstander, hva er rett? Hva har du lært? Og det dere skal gjøre, som jeg skal se, det er det her arbeidsarket her. Så hvis de ser på det nå, klikk på den, så vil den vanligvis ikke vises direkte, så du må ta last ned PDF, sånn at du får vist det. Så. Men noen gang så vises dokumentet direkte, sånn som her. Og her ser du at det står begreper, navn, Salaby. Meningen du skal skrive navnet ditt her, men de har ikke gjort det sånn at du kan gjøre det. Men det er de her ordene eller begrepene som skal forklares. Pubertet, kviser seg på sånn østnorsk, kroppshår, kjønnshår, svette, hormoner, sædcelle, eggcelle, bryster, stemmeskifte, rødme, menstruasjon, kjønnsmoden, kjønnsorganer. Og den oppgaven ligger inne i Teams, så det er kobling til den oppgaven i Teams. Da skal dere sitte her og så skal dere skrive forklaringer på hvert av de ordene der. Så det er den oppgaven som skal gjøres. Men for å klare å gjøre den da, så må man jo... Sånn, så lukker jeg den der, og så går jeg tilbake inn i Salaby. Så kan du se at begrepene, de er forklart her, de fleste av dem, sant? Så hvis du går på begreper der, så ser jeg, la oss si, på stemmeskift. Når stemmebåndene og Adamsepplet til guttene vokser, bruker de litt tid på å tilpasse seg. Da kan det være vanskelig å regulere stemmen. Ofte piper den og sprekker opp. Etter denne perioden blir mennene mørkere i målet. Dette kalles for stemmeskifte. Jentenes stemmer endrer seg også i løpet av puberteten, men det er ikke like tydelig som hos guttene. Så den leser opp det her automatisk når du starter opp. Hvis ikke, så når stemmebåndene og trykk du der for å starte opp snakkingen. Her også der, les pinlige pubertetshistorier. Der er jo en del artig å lese, som kanskje kan være litt... som har med at man blir flau og noe sånt å gjøre. Hva er rett? Dette ligner litt på Kahoot. Vi tok det i klassen, men det var veldig få som deltok. Så man må vel være lærer for å kunne starte den der
Kahoot-lignende saken. Jeg skal ikke vise den nå. Hva har du lært? Test deg selv. Og da kan du gå igjen. Hva heter det mannlige kjønnshormonet? Da blir spørsmålene lest opp, og du kan også... Østrogen. Testosteron. Insulin. Kortison. Så dette er en artig liten test som du kan ta for å sjekke kunnskapene dine. Og så det er arbeidsarkene. Jeg snakket sammen, jeg prøvde jo å ta det i klassen, eller ikke i klassen, men på Teams der. Men det var veldig få som deltok, og jeg fikk egentlig ikke helt til den der snakkingen der, kan jeg si. Så. Men det her er noe å se på og lese, eller høre på. Og så har du da det arbeidsarket som skal, du skal... Skriv forklaringer på som ligger i Teams, sånn at jeg kan se at du har gjort det. Ok, takk for oppmerksomhet.